Kjetil André Aamodt, Lasse Kjus. Nå har de endelig slått seg sammen til et nærmest uslåelig team. Gjennom 10 uker skal alpinlegendene utfordres av det ypperste av norske idrettsutøvere og kjendiser. I tøffe konkurranser som krever rå muskelkraft, kløkt og intelligens. 2 + 2. I hvert program skal det kjempes i 11 konkurranser om heder og ære, og i dag ligger det 500 000 kroner i kåren. Er det i det hele tatt noen som kan bekjempe disse olympiske heltene, og i så fall, hvem kan slå Aamodt og Kjus? Ta vel imot kveldens programleder, Henriette Brusgaard. Heder og ære på en annen måte enn det noen gang har gjort før i dette programmet. I tillegg så står det om en gedigen pengesum. Velkommen til Hvem kan slå Aamodt og Kjus? Det står nemlig om en 500 000 kroner for kveldens utfordrere, men først til dem som slår de fleste i det meste. Kjetil André Aamodt og Lasse Kjus har vært profesjonelle idrettsutøvere siden de var 16 år gamle. Og det er en idrett som stiller enorme krav til motorikk, fysikk, konsentrasjon og utholdenhet. Kjetil André Aamodt er verdensmester og vinner foran Lasse Kjus. Til sammen har disse gutta 39 enkeltseiere og 3 sammenlagtseiere i verdenscupen, i tillegg til medaljer i 5 forskjellige OL og et utall verdensmesterskap. Så etter noen år som idrettspensjonister er de fortsatt i sitt livs form, klare for kveldens utfordringer. Her er de, Kjetil André Aamodt og Lasse Kjus. Jeg tror det er det. Ja. Ok, har dere gjort noen tanker om hva slags utfordrere dere ønsker dere i kveld, eller? Vi ønsker noen som stort sett ikke kan noe om noe som helst, og ikke får til noe som helst. Ja. Det har vært helt perfekt i dag. Ja, vi skal se hva vi kan få til. For vi har nemlig fått tak i noen gutter som ikke er helt ukjente med slike konkurranser vi driver med her i Hvem kan slå Aamodt og Kjus. Bare se på dette her, folkens. I kveld er det Norges morsomste brødrepar, Bård og Vegard Ylvisåker, som skal utfordre Aamodt og Kjus. Ylvis-brødrene har i en årrekke underholdt det norske folk fra scenen, og er nå også blitt konger av TV-mediet, med programmer som Ylvis møter veggen og Nordens herligste. Noen som vil ha litt kaffe? Jeg tar gjerne det. Ta litt kaffe. Og ikke minst Hvem kan slå Ylvis? Et storslått underholdningsprogram der de på heroisk vis kjemper mot det norske folk i en rekke krevende øvelser og beviste at de kan takle de mest brutale fysiske og mentale påkjenninger. Vi er ekstremt glade for å ha dem tilbake i manesjen. Her er Bård og Vegard Ylvisåker, mine damer og herrer. Hjertelig velkommen hit. Tusen takk. Hvordan er det å være tilbake i manesjen? Det er så naturlig og deilig at det blir bare en ny dag på jobben. Blå t-skjorte. Det er jo noe nytt. Er det uvant? Ja, vi har aldri hatt blå t-skjorte før. Nei, og jeg har brukt den t-skjorten veldig mye siden forrige år. Så føler jeg at de gikk rundt og så sto Hvem kan slå Ylvis? Jeg synes det er veldig deilig å gå og handle i den skjorten og sånn, så det er veldig behagelig. Så er han litt lenger også, tror jeg, at han går litt langt ned på her. Jeg følte meg litt som en konfirmant. Men ellers er jo alt som før.
Dere var veldig fine i hvert fall. Takk. Det er feil navn på plakatene. Ja, det er ikke så godt å si hvem som faktisk er utfordrerne her i kveld når gamle helter skal i ilden mot sine arvtagere. Vi går løs på kveldens første øvelse. Ja, hvem av dere har mest erfaring med å hugge dere gjennom murvegger og bære gullbarer i høyt tempo? Jeg husker i alle fall, ja, det har vi ikke så mye erfaring med, det kan vi bare si, der er jo de litt heldige. Men akkurat jeg kom hjem en dag fra skolen, så husker jeg min bror der og hogget ved, og så hadde et eller annet gått galt. Så kom det en øks flygende gjennom, altså borte med huset vårt, og sto nesten fast i veggen. Så det liksom det med å bære store våpen og sånt, det tror jeg han får til. Og ha kontroll på det. Og ha kontroll og alt det, og oppføre seg idiotisk. Men ingen av dere har sittet inne? Nei, For ran. ikke foreløpig. Gutter, hva med dere? Er det lov til å slå etter hverandre med disse slengene? Ja, selvfølgelig. Det er det? Ja. Tror jeg tar det, hvis du er så aggressiv. Jeg har aldri brukt en slenge, tror jeg, så Flott, jeg har lyst til å prøve. Så bra, gi en stor applaus til Kjetil, mine damer og herrer. Dersom du har ranet en bank, bør denne øvelsen være ganske enkel og grei. Og til å forklare denne øvelsen nærmere, så har vi som vanlig med oss den legendariske kommentatorstjernen Gunnar Grimstad. I denne øvelsen blir en deltaker fra hvert lag utstyrt med en tung slegge. Utøverne skal ta med seg denne ut av studio og fram til hver sin massive betongvegg. De skal så hugge seg gjennom veggen så raskt som mulig. På den andre siden av veggen står det 2 kasser som også skal åpnes. I hver kasse ligger 2 lodd på 20 kilo hver, og den utøveren som først tar seg tilbake med disse, vinner øvelsen. Takk skal du ha. Da kan Vegard og Kjetil gjøre seg klare. Dere andre kan gå og sette dere i pausekroken. Lykke til. Klar, ferdig, gå. Og så er Kjetil og Vegard på full fart ut av studio med hver sin tunge slegge. Den veier ca. 15-20 kilo, denne sleggen. Er i og for seg tung å dra med. Og så girer Kjetil ned og får et lite forsprang på Vegard. Gjelder å komme først til her, tror jeg, og så skal vi se da hvor sterk denne veggen er. Første slaget gir jo ikke noe resultat i det hele tatt. Og vi ser her at Vegard har problemer. Det er ikke store kraften, og det må mange slag til for å komme igjennom. Kjetil er mer dreis på slaget og går vel for å lage et stort hull. Det prøver muligens Vegard på også, men det blir litt fattig i forhold da, til alpinisten. Og det er tungt. Det er fryktelig tungt. Hør på pustingen til disse gutta nå. Og vi ser at Kjetil har fått et litt bedre hull. Nå skal hele denne plata vippes bort. Mer kraft, større frekvens. Vegard sliter mer, prøver å få til et stort hull som han kan dra nytte av. Og nå går det langsomt for Kjetil også, ser vi. Men han er snart igjennom. Og dette er bildet fra baksiden som viser at vi vel snart har et gjennombrudd. Det er rene tunnelen dette her, tunnelarbeidet. Vegard sliter. Nå må du komme igjen, Vegard. Nå får Kjetil et stort forsprang på deg. Og nå er det gjennombrudd, vel? Er det ikke det, da? Nå prøver jeg på en ny måte å dytte veggen ned. Her ser vi baksiden. Å nei, du må slå litt til, Kjetil. Og så skal du altså gjennom dette hullet. Og nå er saken snart klar. Nå må du kunne komme igjennom. Ja, da kaster han slegga, og så går han gjennom. Ja, det er bra. Litt slangemenneske. Og så er det slegga på nytt, og så skal du da slå i stykker denne kassa. Nok en kjempejobb. Og så må du få løfte slegga ordentlig opp. Mens Vegard sliter. Å, kom igjen da. Oi, det er tungt. Men han har gjennombrudd, Vegard også, og skal vel snart kunne komme igjennom. Men det er klar ledelse til Kjetil. Og håper jeg Kjetil har rasjonert litt med kreftene, og så tar Vegard løpefart. Se om det hjelper. Nei, ikke spesielt. Og så har Kjetil fått tak i det ene loddet og kaster det gjennom åpningen. Så skal han ta det andre loddet, og det får han opp her. Tungt. 20 kilo hver. Og Vegard er gjennom. Nå har han tatt litt innpå Kjetil, synes jeg. Og så skal han da bare åpne kassa mens Kjetil skal løpe inn i studio. Og vi ser dette er tungt, altså. Det er 40 kilo. Og legg merke til armene til Kjetil, og de blir lenger og lenger. Snart er disse loddene i knehøyde. Og Vegard sliter med å få åpnet kassa.
Og det går langsomt, men det er en sikker ledelse til Kjetil på vei inn mot studio. Så brekker Vegard kassa opp, og skal vel etter hvert få ut lodden han også. Der kom begge de to opp vel, og Kjetil surfer inn i studio, og det blir en klar seier. Og nå er han sliten, nå tror jeg han skal ta seg 5 minutter på sofaen før han gir seg med dette her. En liten koldbøtte fra Vegard ut, og så er Vegard da i gang med å, ikke løpe akkurat, men han småjogger inn i studio. Fortell! Hvordan var dette her? Jeg fikk sjokk på første slaget. Ja, det var jo betong. Og så jeg at jeg var ferdig etter 10 slag. Og så jeg at Vegard hadde et lite hakk i veggen bare. Så dette går veien allikevel. Der kommer han! Vegard, kom her. Var ikke det helt jævlig? Det var helt... Det var murt, den greia der. Det var utrolig morsomt å sitte og se Meg og på. Lasse synes det var helt topp. Ja, det var en fantastisk Altså, det bra var jo øvelse. laminert. Det var lim imellom. Heia. Men kan du beskrive hva du tenkte da du begynte å slå? Nei, det kan vi ikke ha. Jeg hadde tenkt liksom på forhånd at jeg skal være lur, skal løpe, så skal jeg liksom bare overføre energien for å løpe inn i veien som bare knuser. Bang! Så. Og det var så nedtur. Men han lagde sånn... Nei, han er så liten og fin! Heia! Kjetil han røver seg altså til det første poenget, og stillingen er nå 1-0 til Aamodt og Kjus.